Velkommen til Filmprek. Jeg heter Anne Fjellro, og i kveld så blir det en filmprek litt utenom det vanlige. Vi er nemlig ikke på Fredrikstad kino, sånn som vi pleier å være, men vi er på Litteraturhuset i Fredrikstad. Koronaen er over oss, og det gjør oss både forsiktige, men også kreative. Og i dag så skal vi snakke om den ferske og hyperaktuelle dokumentarfilmen I, Humans, som skulle hatt premiere den 13. mars. Og vi skal møte regissør av filmen, Tonje Hesten Schei, på Teams for anledningen. Men først så skal dere få se traileren. Humankind as a whole is not the crown of creation. We are setting the stage for something that transcends us. A new form of life is emerging. Artificial intelligence is rapidly reshaping the world. It's going to be everywhere all the time. It's going to hear everything. It's going to be connected to every single camera on the planet. AI will ultimately be the best thing ever to happen to humanity or the worst thing ever. That's why this is the most important conversation of our time. If we look at what AI is mostly being developed for, it's killing, spying, and brainwashing. Computer algorithms can reveal our political views or sexual orientation. Privacy is gone. We as humanity are about to go into a very dark time. Cyber attacks, fake news, totally automated AI weapons. AI is going to be the most important technology in the history of the planet. Will humans actually benefit? Think carefully about this. We're basically building a god. What we are seeing now is like a train hurtling down a dark tunnel, and it looks like we are sleeping at the wheel. I, Humans er ifølge filmdistributøren Euphoria verdens største internasjonale kinodokumentar om kunstig intelligens. Filmen er vist på flere filmfestivaler i vinter. Den hadde verdenspremiere på den internasjonale dokumentarfilmfestivalen i Amsterdam, IDFA, før jul, der Edward Snowden var med i samtale etter visningen. Filmen har også vært vist på FN-konferanse i Genève, presentert på G7-toppmøte og i EU. Alt var duket for en superlansering på norske kinoer, og så kom denne koronakrisen. Og vi måtte tenke helt nytt. Og det måtte dere også, Tonje Hesten Schei. Hvordan har det vært for deg, Tonje? Ja, det er et ganske stort spørsmål, egentlig. Vi hadde jo festpremiere på Colosseum den 10. mars, med nesten 1000 mennesker i salen. Og stemningen, altså da var jo verden sånn som det var før. Og når vi kom ut av den visningen, så fikk vi jo beskjed om at alle kinoene hadde stengt. Og vi hadde jo da mest sannsynlig en av de siste store samlingene av folk i Norge. Og da gikk jo vi egentlig rett fra premierefesten og inn i hjemmekarantena. Og så ble veldig mange av oss syke. Så jeg har egentlig nettopp kommet meg på beina igjen etter 3 uker med det viruset her. Og verden er jo helt annerledes. Det som jeg er veldig, veldig takknemlig for, og egentlig litt sånn stolt av, da, var jo hvordan vi greide å snu oss rundt. Så i stedet for å ha en kinopremiere over hele Norge, den 13. mars så fikk vi til å komme ut på veldig mange streamingplattformer. På On Demand, alt fra Altibox og Get og TV og iTunes, blant annet. Og det skjedde jo utrolig fort. Så det er jo spennende å se hvordan det går. Men altså, for meg da, som regissør, så har jeg jobbet med den filmen her i 5 år, og jeg har jo jobbet for at det her skulle være en stor kinoopplevelse. Så det å plutselig omstille seg til at nå skulle denne
rett på VOD og ses av folk hjemme i stuene i stedet for, er jo litt tungt. Og samtidig så er det jo viktigst for meg som regissør at den filmen her når ut til folk flest. Ja. Ja, det får vi håpe at den gjør. Vi skal legge ut informasjon også i forbindelse med filmpreken her om hvor du kan finne filmen og se den. Vi skal snakke mer om filmen din. Temaet i filmen er altså den akselererende utviklingen av kunstig generell intelligens, sier de, KGI, en tenkende, selvlærende og uavhengig form for datateknologi som virker å være nært forestående. NRK Filmpolitiet har sett den, og de skriver at iHuman ikke bare er en imponerende, grundig og vellaget dokumentar, men også en iskald skrekkfilm. Kan du fortelle litt mer om hva filmen din handler om, og hvorfor du ville lage denne filmen? Ja, altså, jeg fikk ideen til iHuman når jeg jobbet med drone, som var min forrige film som handlet om CIA sin hemmelige dronekrig. Og en av tingene som bekymret meg skikkelig når jeg jobbet med drone, var jo å se hvordan våpenene ble mer og mer autonom. Og når vi begynte å se nærmere på det, så skjønte vi jo at kunstig intelligens ikke bare forandrer moderne krigføring, men også livene våre og verden rundt oss. Og det uten at vi forstår hva som skjer, og uten at vi har hatt en ordentlig debatt om hva det her betyr. Så derfor så satt vi ut for å lage iHuman. Og det her var jo i 2014. Og nå vil jeg bare korrigere deg litt, for iHuman handler egentlig i hovedsak om hvordan kunstig intelligens påvirker hverdagen vår i dag, og hvordan etiske utfordringer det vi står overfor. Og det er jo et stort spenn, og for oss var det viktig å vise omfanget av hvordan kunstig intelligens er overalt, hvordan det er i telefonene våre, hvordan det er på nett, hvordan det allerede brukes i system i samfunnet, som i for eksempel bank, forsikring og ikke minst politiet og tollvesenet. Og derfor så kan vi si det vi håper å oppnå med iHuman er at vi starter den debatten som er så sårt trengt i samfunnet i dag, sånn at vi kan forstå hvordan valg det er vi tar nå, og hvordan konsekvenser de valgene der har. Og så har vi jo, altså det har jo vært en kjempespennende prosess, og jeg har jo møtt enormt mange av de fremste forskerne på det feltet her, i noen av de beste AI-labene, både i USA og Kina og i Europa. Og til sammen så har vi jo ca. 80 intervju i iHuman. Og det å se også da hvordan tanker de forskerne her gjør seg rundt den teknologien da, som utvikler seg så rasende fort, har jo vært en veldig, veldig spennende prosess. Mm. Dere brukte 5 år på research. Hva var det som tok liksom mest tid for å få i arbeidet med å få filmen på plass? Altså, kunstig intelligens er jo ganske komplisert, så vi brukte jo tid til å lære oss alt rundt maskinlæring, nevrale nettverk, altså hvordan er det kunstig intelligens fungerer, hvordan er det påvirker system i samfunnet. Og så brukte vi jo kjempemasse tid på å få tilgang til de fremste forskerne på det feltet her. For er det noe de ikke har mye av, så er det tid, og så er de også veldig nervøse, da, eller opptatt av hvordan de blir presentert i media. Fordi de er jo livredde for å miste finansiering til forskningen sin, og derfor er det veldig viktig for dem da, at kunstig intelligens presenteres på en veldig positiv måte, da, kan du si. Men altså, det med tid er jo interessant. Du sier det jo, det skjer jo så mye hele tiden, og det går så fort. Løp liksom teknologien fra dere på noe tidspunkt? Ja, altså, når du, det tar lang tid å lage en dokumentar som iHuman.
Og i løpet av de 5 årene der, så var det jo mange av de sakene vi jobbet med som forandret seg. Og vi måtte jo ta en del intervju om igjen. Og også, altså vi fulgte jo for eksempel Cambridge Analytica, hvordan Trump brukte Cambridge Analytica til å vinne valget. Og når den saken kom ut før filmen var ferdig, så måtte jo vi ja, gjøre om litt på fokuset vi hadde rundt det. Da. Og det er jo en av de tingene som er virkelig skremmende med kunstig intelligens, er jo hvor rasende fort den utviklingen her går. Og hvor langt, kan du si, politikerne og dem som skal prøve å forstå og sette et regelverk på hvordan vi bruker det her, får lenger og lenger tilbake. Ja, for det er jo, filmen viser jo, og er jo på en måte et, viser noe skremmende for oss. Hvem er det du har laget filmen til, og hva er det du ønsker at den skal oppnå? Altså, iHuman er jo laget for et bredt publikum, og for meg så er det jo særlig de unge som kanskje er det viktigste publikummet jeg har. Vi har hatt den glede av å vise iHuman i den kulturelle skolesekken til tusenvis av norske ungdommer, og det å se hvordan filmen her treffer alt fra liksom 15 år og oppover har vært utrolig sterkt. Og de stiller jo også de beste spørsmålene, for det her er jo på en måte deres virkelighet, kanskje mer enn det til oss i den litt eldre generasjonen. Og for oss så var det jo viktig å informere folk om det som skjer, informere folk om hvordan kunstig intelligens allerede er overalt, og hvordan det påvirker oss. Sånn at vi kan ha de viktige debattene som vi må ha for å finne ut hvordan vi skal gå nå. Kunne du, det er jo en dokumentarfilm, men det er jo masse effekter der, fantastiske animasjoner. Kunne du ha laget en science fiction film i stedet? Altså nå er jo altså jeg elsker science fiction og er jo veldig inspirert av science fiction i arbeidet mitt, særlig med iHuman. Og det å finne ut hvordan formen den filmen her skulle ha og det å bygge opp den visuelle stilen har jo vært enormt spennende, og nå har vi også brukt masse tid på. Og da har jeg jo hatt den store ære av å jobbe med Theodor Grønebom i Rebel Unit. Og han og Rebel Unit er jo kanskje en av de fremste, ja, i hvert fall i Norge, men også veldig sterkt internasjonalt da. Med erfaring fra Star Wars, Gravity, Doctor Strange, blant annet. Og det andre som har vært veldig spennende med å jobbe med Theodor, er jo at han har liksom drevet på med kreativ hacking, der han har pushet datamaskiner til å gjøre ting som datamaskinen egentlig ikke skal gjøre, da, siden han har vært 14 år. Så han har jo en enorm interesse for tematikken, og det å liksom prøve å finne ut av hvordan vi kan bruke kunstig intelligens i å utvikle formgrepene, og sånn har jo vært kjempespennende. Og det samme med lydbildet, altså hvordan er det vi bringer liv til en usynlig teknologi, hvordan høres det ut, og da har vi også vært veldig inspirert av den organiske verden. Da. For, det er jo, for meg så var det viktig at man liksom skjønner at på en måte så skaper vi et nytt vesen på en måte, som vekster frem og som også imiterer også mennesker, og som på mange måter blir speilet vårt. Og da var det jo viktig å få opp, for meg da, så var det viktig å få frem lyder som vann og vind og luft inn i lydbildet. Og mye natur også, det er jo noen fantastiske bilder fra fjell og snø, og det er jo en sånn kontrast der også. Ja, altså for meg så er jo kanskje, kan du si, naturen din, den kraften som alltid er der, da, og kanskje mot kraften som alltid er der, mot teknologien og det vi menneskene holder på med. Og også noe som inspirerer meg, og det å jobbe, kan du si, med den kontrasten i den filmen her, var jo også spennende. Og da er jo
har jo alltid vært en stor fan av Quatsi-trilogien. Så kan du si, de visuelle referansene vi leker oss med for å lage Human var jo K&S Quatsi, Blade Runner, Inception, blant annet. Så da fikk vi jo en veldig sånn, fin mix. Og, ja. Det har vært en... Altså, bare det å jobbe liksom, med alle sammen på teamet i produksjonen her, har vært en fryd innimellom. Vi skal snakke mer om kunstig intelligens og hvordan den påvirker livene våre. Ved dette vendepunktet i historien så er det svært få som forstår hva kunstig intelligens er og hva som kommer vår vei. Og A-Human er jo en reise ut av science fiction og inn i de virkelige historiene. Bak kanskje den kraftigste, mest spennende teknologien vi har skapt. Og det betyr at det ligger flere etiske utfordringer i dette landskapet, og vi skal se på noen av disse nå. Men aller først så skal dere få se et lite klipp fra filmen. Now AI is a great thing, because AI will solve all the problems that we have today. It will solve employment, it will solve disease, it will solve poverty, but it will also create new problems. I think that the problem of fake news is going to be 1,000,000,000 times worse. Cyber attacks will become much more extreme. We will have totally automated AI weapons. I think AI has the potential to create infinitely stable dictatorships. We're gonna see dramatically more intelligent systems in 10 or 15 years from now. And I think it's highly likely that those systems will have completely astronomical impact on society. Will humans actually benefit? And who will benefit, who will not? Det var det. Tonje, kanskje du bare kan si litt om hva vi så i dette klippet? Ja, i det klippet her så møter vi Ilja Suskevær, som er en av hovedpersonene i A-Human. Ilja har jo vært med og revolusjonert kunstig intelligens, og ble jo headhunta av Elon Musk til å lede forskningen på OpenAI i San Francisco. Og Ilja, han er jo også kanskje en av dem som er mest ansvarsfull da, av de dataingeniørene som jeg har møtt. Og det tynger jo han også veldig. Hvordan er det vi skal takle alle de etiske utfordringene som kommer? Hvordan er vi forberedt på det? Vet vi nok om det? Og særlig i forhold til hvor raskt ting utvikler seg, så er Ilja skikkelig bekymret. Og det var jo også noe som gikk inn på meg ganske sterkt. For hver gang vi møttes, så jeg liksom at han var på en måte mer og mer nervøs. Og han sa jo også til meg, av kamera, at han var faktisk ganske redd for at vi holdt på å miste kontrollen, fordi at ting utviklet seg så utrolig raskt. Hvilke tanker gjorde du deg om på en måte også, de gode sidene ved teknologien, altså det positive? Hvordan gjør teknologien verden bedre? Ja, det er altså jeg vil bare si sånn, før jeg går inn i det, så er det viktig for meg å få frem at jeg ikke er imot kunstig intelligens. Jeg er tvert imot veldig fascinert og håpefull av alle mulighetene teknologien her har. Særlig innenfor helse, men også det, i forhold til hvordan kan vi kan løse de store problemene rundt klimakrisen. Så teknologien her effektiviserer jo veldig mange prosesser i problemløsninger. Og kan jo også hjelpe oss å se på løsninger som vi ikke har greid å komme frem til selv. Eller i hvert fall så gjør de det veldig mye raskere da.
enn det vi mennesker kan få til. Og jeg vil si, altså, i begynnelsen, når jeg skulle begynne å jobbe med human, så gikk jeg jo ganske langt inn i alle de positive lovnadene teknologien her har. Men etter utallige tech-konferanser og veldig, veldig mange intervju, så kjente jeg på en måte at det var noe som ikke stemte. At det var, jeg fikk en litt sånn dårlig følelse, og det var veldig, veldig masse fluff, eller masse tomme ord da. Og samtidig så var det alt for lite fokus på hvordan kunstig intelligens allerede er tatt i bruk, og hvordan det allerede forandrer livet vårt og samfunnet vårt. Og derfor så ble det viktigere for meg å fokusere på de utfordringene vi står overfor, som vi må løse for å komme oss videre. Men fordi det... Ja. Nei, altså jeg vil jo bare si sånn i forhold til pandemien og den store krisen vi står overfor nå, så har jeg jo masse håp om at kunstig intelligens kan hjelpe oss å for eksempel komme opp med en vaksine som kan være tilgjengelig for alle mye raskere. Da. Og samtidig så kan det også være kjempehjelpsomt i forhold til å kartlegge spredning og smitte. Så jeg håper jo nå at vi tar riktige valg, sånn at vi bruker den teknologien her på riktig måte for å hjelpe oss gjennom den krisen. Ja, for det er jo, du nevner koronasituasjonen, og en ting er jo på en måte å utvikle vaksine, men vi har jo også, vi ser jo også nå at de ønsker å som et ledd i kampen mot koronapandemien, å utvikle en app som vil kunne gi oss oversikt over hvor viruset befinner seg, hvordan det smitter, hvem det smitter, hvilke veier det går. Men baksiden der er jo det som handler om overvåkning, selvfølgelig. Hva tenker du at vi må være bevisst på når vi tar i bruk teknologi på den måten? Ja, altså det er jo litt tidlig å sitte og føle at jeg har noen klare svar på hvordan det vil løse covid-19-krisen. Men det som jeg er bekymret for er jo at veldig, veldig mange land rundt om i verden nå tyr til masseovervåkning. Og vi ser liksom på totalitære stater som Kina for eksempel, og ser, ja, men de fikk det til veldig, veldig effektivt. Og i forhold til den appen da, så er jeg jo litt bekymret for hvor hurtig den ble laget. Hvor kanskje lukka den prosessen i utviklingen av appen var. Og så er jeg også bekymret når du ser liksom, at folk som har jobbet for å beskytte personvern rekker opp hånda. Og nå hadde vi den store ære av å ha med oss Snowden både på IDFA, også nå i forrige uke på CPH Docs, som er en viktig dokumentarfilmfestival i København. Og det Snowden advarer mot, som jeg er veldig enig med han i, da. Altså, hvis du ser på historien, så er det veldig mange vedtak og lover som blir tatt i panikk og i kriser, som bare vedvarer etter at krisen er løst. Så det som er kjempeviktig å tenke på er jo, altså, hvordan verden vil vi ha når vi er ferdig, når vi kommer på andre siden av det viruset her. Og hvordan kan vi forsikre oss om at det personvernet som vi nå da muligens gir opp for å redde liv, er beskyttet når vi kommer tilbake. Sånn at vi ikke forandrer ting som vi har jobbet med i hundrevis av år, og som er viktige grunnsteiner i demokratiet vårt. Tror du du kommer til å melde deg inn i den appen? Du? Nei, nei, det tror jeg ikke. Og for meg så handler det egentlig om og nå har jeg jo kjent det viruset her på kroppen, og jeg har vært kjemperedd for alle dem jeg har vært borti og muligens kunne ha smittet og også hatt venner og familie som har vært skikkelig syk da. Men det er jo noe med hvordan frykt er det vi sprer, og hvis du skal gå rundt med en app der du hele tiden skal se om du er i nærheten av noen som er smittet eller ikke,
så føler jeg at man utvikler kanskje en unødvendig paranoia som jeg ikke har lyst til å leve med. Det er interessant å snakke om korona og covid-19. Vi skal tilbake litt til filmen. Det sies mye om det å være menneske i filmen. Og at denne teknologien forandrer hva det menneskelige er. Hvilke tanker gjorde du deg om det mens du lagde filmen og nå etterpå? Ja, altså det som er klart er at vi står overfor en teknologi hvor mange av dem vi følger i filmen har som mål å utvikle det som heter kunstig generell intelligens. Ja. Og da, nå er det jo veldig masse delte meninger om det her i hele tatt er mulig. Og hvor lenge det kommer til å ta. Mange av dem som vi møtte i filmen, som ligger helt i teten i forhold til forskningen her, mener jo at det kan være 10, 30 eller kanskje 100 år. Men uansett så bringer det jo veldig interessante filosofiske spørsmål. Hva gjør vi når vi plutselig har maskiner som er like smart eller smartere enn oss? Men hvis vi går liksom tar det tilbake da, til i dag, så kan vi også liksom se på hvordan er det vi har blitt fullstendig avhengig av mer og mer intelligente maskiner gjennom telefonene våre, gjennom datamaskinene våre, hvor vi konstant bruker kan jeg si, teknologi som hører det vi sier, ser det vi gjør, hvor store tech-giganter vet alt om oss, vet hvem vi er, hvor vi er, hvem vi er sammen med. Og på en måte så lever vi jo under en ny algoritmisk verdensorden, hvor store tech-giganter har så mye mer makt enn vi har sett før i historien. Og de påvirker jo også hvordan det er å være menneske i dag. De påvirker hva vi vet om verden, de påvirker hva vi tenker, og i stor grad da også muligens hva vi gjør. Og i større grad også hva vi føler. For den teknologien her blir smartere og smartere og mer og mer effektivt i forhold til å finne ut av akkurat hvem er det vi er, hva er det vi trenger, hva er det vi drømmer om, hva er det vi har lyst på, og så videre og så videre. Ja, men jeg tenker også, for det er jo, hvis vi ser litt sånn stort på det da, og ser litt på kunsthistorien, men også på idehistorien, så tenker jeg at liksom mennesket har liksom alltid vært fascinert av og opptatt av seg selv. Sant? Og særlig siden renessansen så har kunstnere laget selvportretter både i kunst og i litteraturen, og teknologien har også hatt liksom mennesket i sentrum. Og det virker som det på en måte er det ypperste vi kan lage, da, en kopi av oss selv. Kan vi få se oss selv på film? Ja. Ja, nei, altså, ja, du kan jo si at en av de tingene som vi hørte fra veldig mange av dem vi snakket med, er jo hvordan vitenskapsfolk og forskere og dataingeniører i dag blir kalt at de leker Gud, fordi at de nå holder på å skape et nytt vesen i sitt eget bilde. Og da er det jo utrolig viktig å tenke på hvordan verdier er det vi programmerer inn i kunstig intelligens, og hvordan er det de verdiene og også de fordommene vi har som mennesker blir forsterket gjennom kunstig intelligens. Og det her er jo en av de store utfordringene som vi ikke har greid å løse enda. Og det som også er veldig viktig for meg da, er jo også å tenke på hvordan samfunnet er det vi vil ha. Og en av de tingene som kunstig intelligens brukes til er jo å analysere oss, kategorisere oss, og så finne ut av liksom, hvordan er det de tech-selskapene kan tjene mest mulig penger på markedsføring til oss i forhold til det vi trenger. Men det også gjør er jo å lage et slags monogamt samfunn. Og hvis du også da, trekker litt opp og så ser på makten bak det her, som jeg alltid synes er veldig viktig, så har jo har vi en situasjon hvor et fåtal veldig unge, rike menn tar beslutninger som påvirker det meste av menneskeheten. Og for meg så er det jo så viktig at vi varetar det mangfoldet som vi har i demokratiet i dag.
Og at vi ser liksom hva, hvordan samfunnet det vi vil ha, hvordan verden vil vi ha, og hva skal rollen til oss mennesker være i det samfunnet. Og hvordan det vi greier å gå videre inn i den digitale fremtiden vi har, og ha et demokratisk samfunn med det mangfoldet og med det utrolige vakre som det vil si å være unike mennesker. Så det synes jeg jo kjempespennende å tenke på. Vi skal ta tak til det der med litt sånn penger og makt. Vi skal vise et siste klipp fra filmen din. Vær så god. The world's richest companies are all technology companies. Google, Apple, Microsoft, Amazon, Facebook. It's staggering how in probably just 10 years that the entire corporate power structure are basically in the business of trading electrons. These little bits and bytes are really the new currency. Ja, det var klippet. Hva var det vi så her, Tonje? Så her går vi jo egentlig inn i det som jeg snakket om rett før det klippet her, er jo hvordan makten til tech-selskapene har egentlig tatt helt av, og hvordan vi plutselig står overfor en situasjon hvor teknologiselskaper har mer makt enn hele nasjoner, og også hvordan de bruker mer penger på å utvikle kunstig intelligens enn hele nasjoner. Og det var jo en av de tingene som jeg sitter igjen med etter å ha vært igjennom den prosessen bak av human, er jo å ha en følelse av at tech-eliten i dag oppfører seg som en slags mafia, hvor de har uendelig masse penger, og de opererer uten åpenhet og uten ansvar i forhold til hva de gjør, og også helt uten et internasjonalt lovverk. Og det mener jeg er utrolig viktig at vi jobber for å gjøre noe med. Jeg tenkte også vi skulle bare høre litt hvor det går jo fort, som vi snakket om i starten av samtalen. Men har du noen formening om liksom hvor langt har vi kommet? Hvor er vi i utviklingen? Er det mulig å stoppe toget? Eller hvordan ligger vi an i Norge i dag, da, for eksempel? Nei, altså nå, det er umulig å stoppe kunstig intelligens. Det er jo som å tenke liksom at nå skal vi slå av internett. Jeg synes heller ikke det er noe ønskelig å slå av eller å stoppe kunstig intelligens. Men det som er viktig å tenke på nå er at vi har kommet til et veiskille i historien, hvor vi har nødt til å ta grep og bestemme hva er den teknologien her kan brukes til, og hva den ikke bør brukes til. Og avhengig av, altså nå har vi mange forskjellige nivåer da, av hvor langt vi har kommet i kunstig intelligens i verden. Og Kina er jo kanskje det mest ekstreme eksempelet på hvordan de har kommet utrolig langt i forhold til å bruke kunstig intelligens for sosial kontroll. Og så kan du si at i Europa så er det kanskje mer fokus på å effektivisere arbeidsprosesser og produksjoner av produkter. Noe som også kommer stille det spørsmålet, altså hva skal vi mennesker gjøre når alt blir automatisert? Nå er det jo en annen ting i forhold til her i Norge, så har vi ikke kommet noe særlig langt innenfor kunstig intelligens. Men her så mener jeg at vi er en veldig ja, privilegiert situasjon, hvor vi faktisk kan ikke stoppe opp, men ta en liten pust i bakken, og så se på hvordan vi kan utvikle kunstig intelligens på en etisk riktig måte og en juridisk riktig måte i forhold til norske demokratiske verdier. Og så må vi investere masse i å utvikle våre egne kunstige intelligente systemer. Og det mener jeg er kjempeviktig.
For sånn som det er nå, så kjøper vi liksom systemer fra land som Kina, Israel og USA, som er utviklet med helt andre verdisett og med helt andre datasett enn det som ja, vi ser på som forsvarlig da, innenfor norske forhold. Jeg blir jo nysgjerrig. Du har jo vært, snakket om science fiction, og du har snakket med utviklerne. Hvor er det vi skal hen? Hvor er vi om 20 år? Hva er det du har sett for deg? Hva er det de du har filmet og intervjuet har sett for seg? Hvor stopper toget? Ja, hvor stopper toget? Det er et veldig, veldig spennende spørsmål som jeg kommer til å følge nøye med på, som jeg håper vi alle sammen kommer til å følge nøye med på fremover. Men altså, veldig mange av de fremste vitenskapsfolkene som jobber med kunstig intelligens har jo den store drømmen om å utvikle kunstig generell intelligens. Og nå er jo Jørgen Schmidhuber, som er en av de andre hovedpersonene i iHuman. Altså, han blir jo kalt «the father of AI», fordi han har utviklet nevrale nettverk som muliggjør ansiktsgjenkjenning og stemmegjenkjenning, blant annet. Og det her er jo også en av grunnene til at jeg synes det er viktig å se på hvordan prosesser er det forskerne som jobber mot kunstig generell intelligens går gjennom. For veldig mange av de produktene som vi må forholde oss til daglig, kommer jo som kan du si, byproducts, eller resultater da, av arbeidet deres. Og for Jørgen så er jo han veldig fascinert av science fiction også. Og en av de litt sånn artige tingene, eller jeg synes det var ganske spennende, var jo å se hvordan er det de store selskapene og kunstig intelligenslaboratoriet bringer inn science fiction forfattere og science fiction filmlagere for å ha liksom, brainstorms i forhold til hva det som er mulig, hvor langt kan vi gå. For det er jo noe, liksom, hvis at du kan visualisere det, så er det også lettere å jobbe mot å skape det. Og Jørgen sin visjon er jo å faktisk være med å utvikle kunstig generell intelligens som skal videre ut i verdensrommet og kolonisere seg. For han mener jo at vi mennesker vi er av ingen nytte eller interesse for kunstig intelligens som blir så mye smartere enn oss. Så da må kunstig intelligens liksom videre ut til verdensrommet og utforske hva som er der da. Og det er jo, jeg synes jo, så første gangen han fortalte meg her, så synes jeg det var jo en science fiction film for meg. Og så snakket jeg med flere i industrien som faktisk da var enige med. Og det er jo ganske sprøtt. Det blir spennende å følge med på i alle fall. Det er et stort paradigmeskifte. Hvilket paradigmeskifte som vi har sett bakover historien, kan du sammenligne det med? Ja, det er jo også... Ja, altså, Jørgen han sammenligner jo kunstig intelligens med ild. Og det synes jeg jo er egentlig en vakker sammenligning. Fordi ild er jo noe som vi er helt avhengig av, og noe som kan brukes til masse, masse positivt. Og samtidig så kan det også brukes som et våpen. Og så utvikler det seg også videre på egen hånd, uten at vi mennesker trenger å gjøre noen ting. Men for meg da, som jobber med tematikken her, og som mener at det er utrolig viktig at vi nå setter reguleringer, så er det jo også ganske spennende å tenke på hvordan er det man kontrollerer ild. Og det er jo faktisk med å legge ned en linje med ild og si her og ikke lenger. Og for meg så er det egentlig også et veldig fint bilde på den røde streken da, som vi har nødt til å sette ned nå, der vi har nødt til å bestemme hvordan vi skal det her gå. Og det er opp til oss. Det er den generasjonen her, og dem som kommer rett etter oss, som har nødt til å ta de avgjørelsene. Og da er det jo veldig, veldig viktig at vi er informert. Tusen takk, Tonje. Det var
Veldig spennende å høre på deg. Og det ser ut som du har mer på hjertet. Nei, jeg skulle bare si tusen takk. Det er veldig rart å ha sånne samtaler på nett. Men det må vi jo bare bli vant til og bli bedre til. Men det var kjempefint at vi fikk det å snakke sammen i dag. Ja, veldig, veldig bra. Og så må jeg få takke også Litteraturhuset i Fredrikstad. Veldig profesjonelt og flott gjennomført. Og Fredrikstad Kino. Always in my heart. Så da håper vi at vi får til dette flere ganger, og vi håper du koste deg med filmprek digitalt. Takk for oss!